Maria Petra på Espen sitt lag. Maria Petra har fått mye ros for sine evner til å formidle sanger, og I kveld så blir formidling kanskje viktigere enn noen gang, når hun nå for første gang I konkurransen skal synge på norsk. Hei Maria. Hei Espen. Hei, hei. Denne uka så skal du gjøre noe annet igjen. Jeg skal synge en sang. Som heter Håper du har plass. Men da det jo på norsk. Det har du ikke gjort før I konkurransen. Nei. Hva tenker du om det? Jeg synes det vanskeligere å synge på norsk. Da det ikke så veldig mye man kan gjemme seg bak, da. Hvert eneste ord liksom gange 10 ja. Når det på norsk. Mm. Jeg synes det rart å synge på norsk. Ja, du snakker jo norsk, så det burde ikke egentlig være rart. Nei, jeg vet det, men det litt sånn hang-up på en måte. Ja. Jeg mener jo at en god tekst på norsk når mye, mye lengre inn I lyttere. Dette ikke noe du skal være redd for. Dette en styrke. Dette skal du bare bruke og sette nådestøte. Hvis hun klarer å bare komme inn I låta og inn I zonen som hun gjør når hun på sitt aller beste, så tror jeg dette kan bli helt magisk. Jeg jo ikke så glad I utfordringer. Nå må jeg bare kjempe, da. Det ingenting som fenger lenger eller føles ut som en ekte følelse. Og det nettopp begynt å øse. Ned. Så jeg håper du har plass, jeg håper du har plass til meg igjennom så bare en madrass som kan ligge inn på dass for min del. Jeg håper jeg får pass inn I ditt palass der jeg kan roe meg og liste meg som om jeg gikk på glass. Jeg håper det plass til meg et sted inn I hjertet som du arvet av din mor og meg. Jeg håper du har plass. Jeg håper du har plass. Jeg kommer helt alene og har ikke med noe last. Du kan si når jeg må skjerpe meg og sette meg på plass. Hvis du finner et vindu til meg. Omfang meg når jeg faller eller mister meg selv. Siste flammen eller gnisten. Jeg skal la deg gråte ferdig for et liv på min bekostning. Hvis du finner et vindu til meg. Jeg har sovet ute før. Da var jeg nærmere den ekte meg. Den langt ifra perfekte, litt defekte meg. Trodde det var Jesus når de vekte meg. Men jeg lett å lure. Hele livet har hele verden vært på meg. Så jeg ga opp å få de til å forstå meg. Jeg kan lage middag der det samme. For meg var med frossen putt I panne. Jeg håper du har plass. Jeg håper du har plass. Jeg kommer helt alene og har ikke med noe last. Du kan si når jeg må skjerpe meg og sette meg på plass. Hvis du finner et vindu til meg. Omfang meg når jeg faller eller mister meg selv. Siste flammen eller gnisten. Jeg skal la deg gråte ferdig for et liv på min bekostning. Hvis du finner et vindu til meg. Jeg håper du har plass. Jeg håper du har plass. Til meg igjen og igjen og igjen og igjen. Hver gang jeg tenkte å vende igjen til deg. Maria Petra for første gang I denne konkurransen på norsk. Og ja. Espen, jeg så at Maria Petra traff deg med sin formidling I kveld. Ja. Yes, det godt gjort. Når du, det et eller annet med, når du kommer inn I den plassen, den zonen I en låt, hvor du blir til låta, og hvor du mener og tror på det du synger, så jeg har ingen forsvarsmekanisme mot det. Og det her akkurat det som vi begge snakket om at denne låta skulle bli. Og det var et sjansespill å gjøre en låt på norsk. Den litt annerledes enn alt du har gjort før. Men jeg kunne ikke ha turt å drømme om at det skulle gå så bra som det her. Dette det beste du har gjort I konkurransen så langt. Og jeg håper at folk husker å stemme på det. At folk finner en plass til det.
For du, med det her så fortjener du så soleklart å gå til finalen. Det her er helt, helt lydelig. Takk skal du ha. På hvilken måte treffer denne låta deg, egentlig? Jeg vet ikke, den bare har et eller annet i seg med teksten og alt som bare... Det stikker skikkelig inn i magen, på en måte. Og da er det jo en god låt, da. Ja. Da er det en veldig god fremfører, da. Altså, det er noen som har den der evnen. For eksempel leser en Stephen King-bok, det er som å sette på en film. Du lukker en bok av, det er som å sette på pause. Og det du gjorde i dag, det er som en film. Jeg ser alle bildene, jeg ser når du ligger ute, jeg ser at du tilbyr deg å lage middag, jeg ser at du bare blottlegger deg. Det er fader meg talentet, Maria Petra! Det er helt vilt. Og jeg var og lå og hadde hudpleie her om dagen, og så hører jeg bare den stemma der. Og så sier jeg til hun dama som står og steller, og jeg bare, er det voice? Ja, det er Maria Petra, hun er så flink. Så du er liksom overalt. Altså, jeg elsker det. Og det her i kveld, olala, fantastisk. Ja. Josef, dette er jo litt i din gate. Ja. Det som imponerer meg veldig, veldig, veldig i dag, det er, alle vet jo at han er en lyriker av rang, så det vet vi, ikke sant? Han er en av de beste tekstforfatterne vi har. Når man tar en sånn type låt, når en sanger, en ordentlig, ordentlig sanger, sånn som du er, tar en sånn type låt, så har man ofte en tendens til å skulle synge den så mye. Det du gjorde krever så mye selvtillit. Det krever så mye forståelse av hva låta krever. Og det at du bare sto i det, i en semifinale, og ikke prøvde å overbevise noe mer, eller dra på noe ekstra, eller gjøre noe mer ut av det. Du formidlet hvert ord, så hvert ord kom fram. Flawless. Flawless! Er du fornøyd, eller? Ja, det skjønner jeg. Og altså, du der hjemme også er fornøyd med Maria Petra og gjerne vil se henne i en finale. Da taster du tallet 4, sender det til 26700. Du kan også stemme på TV2.no. Maria Petra! Da er det klart for Sverre på Ina sitt lag.